Nå er vi klare for dag nummer to i London. Vi er litt irriterte her på morgenen fordi at det er så dårlig internett på hotellet, så vi har ikke fått lastet opp videoen eller bloggen eller noen ting. Altså, det er ikke det at vi ikke får lastet opp, men vi må betale for internett. Ja. Også, 30 pund kostet det for å ha internett i 3 dager. Og så tar det da 3 timer å laste opp, og det har ikke vi tid til. Pluss at på grunn av det internettet her, så er det sånn at du må relogge deg inn hver time. Fordi at, tydeligvis, det er det som det er, tydeligvis. Ja, så vi skal snakke med personalet og høre, for det står noen PC-er ned i lobbyen, så kanskje det går kjappere der, og at vi kan få låne dem til bare å laste opp videoene, men da blir det senere i dag. Det har vi sagt ifra om på Instagram og Snapchat og Gobi og alt sånt, så vi har sagt ifra til dere. Vi bare måtte få ut litt frustrasjon. Yes. Nå skal vi gå opp, og så skal vi gi en gave til pappa, og så skal vi ut og utforske dagen. Jeg skal spise eggerøre og toast til frokost. Guro skal foreløpig ikke spise noen ting til frokost. Pappa har tatt for seg den engelske frokosten. Med bønner og alt. Men det her ser veldig godt ut da. Her er frokosten min. Det er toast med pochert egg, avokado og noe sånne greier som ikke jeg vet hva er. Det ser ut som det er noe sånn syltetøy av noe slag. Kan sikkert være godt. Jeg synes det er. Jo, og så har jeg kjøpt meg sånn, vi kjøpt spill. Så vi kan lage YouTube-videoer. For det er sånn der at du får masse sånne challenge-ting da, som du skal gjøre på 1 minutt, liksom. For eksempel ta 10 push-ups. Da trenger jeg med en 1 minutt, for å si sånn. Det er kanskje sånn som en artig spill. 10 sports-merker og sånt. 10 sports-merker, altså som i Adidas, liksom. Ja. Faen finnes det 10 sports-merker. Nike. Det, Puma, Nike, Adidas, Fila. Umbro. Ja, Fila, var det det? Ja. Ja. Select. Ja. Det er 5, 6. Mer enn det kan vi ikke. Vi sitter i taxien tilbake på hotellet, og kjører forbi Hyde Park, og det er så utrolig fine høstfarger der. Jeg har allerede tatt en hel haug med bilder. Jeg vet ikke om jeg får vise dere, for der ser dere høstfarger på tre som ikke hadde blader. Det var et dårlig eksempel, Pia. Alle trærne her skulle selvfølgelig ikke ha blader, men det er jo typisk. Så har vi shoppa litt. Og så har vi sittet på pub. Så har Guro fått vondt i brokket. I dag har vi gjort alt. Ja. Så vi skal sjekke ut litt Black Friday-tilbud på Westfield senere i dag. Pappas forslag, faktisk. Usj da. Noe som vil si at ikke det kan bli klaging fra det hjørnet. Men så tar vi Winter Wonderland på søndagen før vi skal ta flyet tilbake på... Flyet tilbake, faktisk. Vi skal ta... Toget tilbake til flyplassen, var det jeg egentlig hadde tenkt å si. Kyllingvinger med barbecue-saus, og kyllingvinger med en veldig sterk saus som jeg ikke tar ut. Fiery sriracha. Og så lurer du på, og så synes jeg det er rart at det var sterkt. Nå har vi fått en sånn delingsgreie. Der
Jeg tror det fritert mac and cheese, og så det noen quesadilla med pulled pork. Det chili cheese poppers og corn dogs, som jeg hadde lyst til å smake kjempelenge. Og vanlig pomfri, noe som ble litt sånn, ja ja. Vanlig cornflakes? Nei, vanlig pomfri. Og så har vi fått litt dipper da. Tilbake på rommet, og jeg har satt opp stash, for vi skal filme dagens innkjøpsvideo, som dere får se i morgen. Jeg har også begynt å lese den boka her, selvfølgelig, for jeg klarte ikke å vente. Og vi har endelig fått lastet opp videoene. Nå har de vært ute et par timer, da. Det ikke det, men det funker. Det tar bare litt tid, så jeg og Guro må få lastet opp om natta, sånn som vi gjorde hjemme før, tror dere nei. Men så lenge vi får dem opp, så er vi egentlig bare fornøyd. Det spiller ikke noen rolle hvor lang tid det tar og sånne ting, så lenge de kommer opp. For da får dere sett vloggene, og dere får sett innkjøpsvideoene. Den boka her ser ut som kan bli like bra som forrige, og det er jeg veldig, veldig glad for. Jeg har ikke lest mye da. Men den er sånn koselig, sånn morsomt skrevet. Så jeg koser meg når jeg sitter og leser den. Det kommer til å bli en egen innkjøpsvideo til uka fra Primark, fordi at Guro kjøpte såpass mye at vi fant ut at det kan bli en egen innkjøpsvideo, for vi har såpass mye nå til den som skal ut i morgen. Så nå skal vi filme innkjøpsvideo. Guro har hatt vondt i brokk i dag, så det ble en litt tidlig kveld, pluss at vi var så mett etter lunsjen. Det ble en veldig sen lunsj. Vi har vært litt sånn, vi har ikke vært klare over hvor mye klokka har vært hele tiden i dag, så det har vært sånn plutselig som åja, klokka er 7 alt, ja. Vi spiste jo ikke lunsj klokka 7, men vi spiste lunsj, hvor mye ble det klokka? 3:30, 4. Ja, jeg tror. Så det var såpass sent. Så da fant vi ut at det er ikke nødvendig å tvinge oss mer mat i dag, for å være ærlig. Så da skal vi filme litt videoer. Jeg tror det 3 videoer vi skal filme. Og så skal jeg redigere dem mens Guro får lov til å slappe av, sånn at brokket blir bra til morgen. For i morgen så skal vi til en by som er, eller ikke en by, hva er det det heter da? Sted? Det er vel kanskje en by? Et sted i London som heter Brixton, heter det. Bydel. Og det er litt morsomt, for det her er et sted som pappa har snakket om at han hadde lyst til å dra til og med før vi reiste hit, så sa pappa at vi skulle dra dit. Og så har vi fått en kommentar på den ene vloggen i dag, der noen har anbefalt oss å dra dit, og så at det er et bakeri eller noe sånt som heter Mrs. Cupcakes. Var det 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 sto? Miss Cupcakes? Ja. Der det er vegan cupcakes. Eller var de glutenfrie? Nei, det var vegan, var det ikke? Ja. Så det passer jo bra. Pluss at Guro tror det er noe marked og sånn der, og vi er veldig glad i å gå på marked. Men nå må vi filme video. Jeg tror pappa sa at det var markedet. Ja. Video. Innkjøpsvideoen til i morgen driver og lagrer seg. Den ble 13 minutter lang, så den ble det var mye å vise frem i den. Guro ligger her med vondt i brokket. Hello. Og på med maskaren. Kanskje du skal vaske av deg den før du sovner? Ja, jeg må hoppe i pilen med henne. Og så kan jeg legge den der, for at vi har som sagt nettopp filmet en innkjøpsvideo. Og så satt jeg på den, så vi fikk ikke vise den fram. Men den kjøpte jeg på den M&M's-butikken i går. Men det er ikke M&M's, det er sånn pulver til å lage kakao. Og så på bildet her, så er det jo M&M i det pulveret, så jeg vet ikke om det finner at det kommer med
sånne i pulveret, eller om det bare er pulver laget av M&M's, men jeg tenkte, det her blir jo perfekt, for jeg drikker kakao i jula. Ikke så veldig mye ellers i året, men i jula drikker jeg kakao. Så da skal jeg ha med den her. Så den, ja, for det står jo her med mini M&M's. Hvis jeg bare hadde lest det til jula, så hadde jeg sett dem en gang. Ja. Men den skal da vi bruke i jula. Og så kan jeg drikke den ut av noe annet som vi viste fram i innkjøpsvideoen, så det får ikke dere se nå. Da sier vi natta her fra dag nummer 2 i London. Vi skal sove, for det er opp tidlig i morgen. Vi skal møte pappa 9 for å spise frokost, og så skal vi til Brixton. Så da ses vi i morgen, og så får dere ha en flott dag, og forhåpentligvis har dere sett, ser dere den her litt tidligere enn forrige bloggen. Ja. Natta!